hva står RA for? Husker dere det? Hva står RA for? Hvorfor blir vi lærere? Jo, vi har så lyst til å yte en forskjell. Skal vi skrive det litt på tavla da? Det er jo aldri en kjedelig dag. Det er variert da, og du får brukt deg selv på en veldig positiv måte. Og det gir deg utrolig mye. Jeg valgte GLU 1-7, altså grunnskolelærerutdanninga, 1.–7. trinn. Fordi jeg har lyst til å jobbe med de yngste elevene på skolen. Jeg har lyst til å være med og legge gode grunnsteiner i veldig tidlig skolealder. Sånn at de har det videre med seg i skoleløpet sitt. Du er sammen med barn og unge, du er sammen med kollegaer. Du skal forholde deg til foreldre. Så du må være god på relasjonsbygging. Dette har du gjort før, ser du til. Du må være positiv, du må ha et positivt menneskesyn. Du må være inkluderende, og så må du være raus, ikke minst. For barn og unge, de fortjener voksne som bryr seg. For det merker de. Det som er gøy med å være lærerstudent, er at det er en veldig variert skolehverdag. Du kommer sammen med andre som vil bli lærere, det er veldig gøy. Du har mye samarbeid i forskjellige grupper gjennom hverdagen. Så møter mange erfarne lærere, både her på skolen og ute i praksis, når man er ute i praksis. Så det er veldig gøy å se at det man faktisk lærer på UiA, det har gode forbindelser ute i feltet. Da. Det som er utfordrende med å være lærer, det er jo det at du treffer en klasse. Der er det hele spektret. Du vil ha de som trenger mye faglig støtte, men vi har andre også som trenger mer emosjonell støtte. Jeg tror jeg blir den læreren som elevene kan søke trygghet hos, som de kan være åpne med, så de kan føle at ser de og med de på veien da, gjennom læringsprosessen de synes. Jeg gleder meg veldig, veldig til å komme ut i skolen og være den læreren som jeg har lyst til å være sammen med elevene.